Askhaug på fredag, skjønner du. Det er ingen som vet hvor han er. Skjønner du hva jeg sier, da? Jeg kommer. Takk for din klokskap, kjærlighet og latter. Takk for alle gode minner og alt du var for meg. Rolf. Av jord er du kommet. Til jord skal du bli. Av jord skal du atter oppstå. Arvid Bakken, vi lyser fred over ditt minne.
Vi er alle korsfarere. Noen har bare et litt tyngre kors. Og et litt skarpere sverd. For med en velsmidd klinge kan man bevege verden. Som ikke klar over det, men jeg trenger mye nærhet. Mye varme. Sammensatt mann. Ja, for du har en mykere side, du også. Du liker det litt sånn nært og kjærlig og ømt og... Gabriel, for eksempel. Gabriel? Han en kar som liker det litt sånn nært og... Nært og inderlig. Hæ? Gabriel, hørte om han? Ja. Han virket jo så øm og myk med deg på festen i går. Hæ? Det er fint med nærhet, også blant venner. Gabriel Gullkukk, ja. Med sølvtunga si og hjertet av nikkel. Mens du, Lily, har et hjerte av gull.
det reineste og edleste gull. Hæ? Selektiv korrosjon, Lily. Vet du hva det er? Hva tror du skjer når hjertet av nikkel blandes med et hjerte av gull? Hæ? Hva faen tror du skjer da? Det edleste hjertet tæres ut, Lily. Det tæres ut! Mitt hjerte er av gull! Gull! Er ditt hjerte fortsatt av gull? For det er ikke alt ilden som er gull, min elskede! Nå skal jeg hjelpe deg og huske på det! De driter og pisser faen skjære meg dagen lang, disse svina! Men grisen er smartere enn folk tror. Jeg savner den gode gamle grisakken. Det var selve sjefen i bingen. Gamle kompis. Kjenner jeg den galten rett, så finner han seg purke som lukter småvel. Og så flesker han til med et skjevt glis om kjeften. Grisak, ja. Du likte som trynet på Isak, han fått vette om det. Ja, det trynet der, det er ikke mange som ser noe til, gitt. Ikke engang disse søstrene som bor her oppe. For de er jo faen meg blinde som noe flaggemus. Alle tre. Men så har du denne gjeteren, da, som folk prater om. Ja, du, han gjeteren. Folk har sett den gå rundt i skauen med staven. Og det er vel derfor de kaller han gjeteren, da. Og så har jeg hørt det, at han lever av det han skyter selv. Altså, han går rundt med våpen nå. Jeg tror folk er litt redde. Redden? Ja. Det er ikke noe å være redd. Men denne gamle grisen her, han står uansett med rene gummistøveren i grava. Ja, det føles i hvert fall sånn noen ganger. Altså, noen ganger så har jeg faktisk lyst til å gi opp hele driten og få meg 9-4 jobb. Slippe å slite seg halvt i hel og bli baksnakket av en voksen baby som blir fortvilet bare fordi at pepperkvernet hans ryker. Jeg orker ikke vri. Jeg orker ikke litt. Ja. Han skal jo ikke drive med ting han ikke har lyst til, ikke sant? Nei. Så blir han døktig imponert over en kokainmarinert gjøglerkukkfaen som flytter penger fra et sted til et annet. Men matproduksjon, ja, det er visst bare lavmål. Nei. Altså, på meg så virker det som om ting er i ferd med å gå rett til helvete. Apokalypsen, Bjørg. Apokalypsen. Døden rir en stor, feit, hvit gris. Og den grisen, det er oss. Det startet som en riktig så fin dag i skogen. Det var vår i lufta nå, og sola varma godt. Ikke som de dagene i januar, når gradestokken tippet minus 20 og matpakka frøste i is. Men den jævla motorsaga steika igjen, så jeg tok tidlig kvelden. Jeg var litt irritert og sigen, og bestemte meg for å ta veien forbi Isaks gård hjemover. Det bygdepreiket om Isak og søstrene hans hadde jeg aldri brydd meg om. For meg var slike historier bare lyden av kaklende høns. Da jeg nærmet meg Isaks gård, fikk jeg plutselig se en blå varebil kjøre opp til gården. Til min store forskrekkelse ser jeg at to menn åpner bakdøra på bilen. Sammen drar de en lettkledd, skrikende kvinne opp låvebrua
og inn på låven. Jeg sneik meg opp til gården og gjemte meg bak en vedstabel. Jeg bestemte meg for å gripe inn. Så fryser blodet mitt til is. Tre sortkledde kvinner med hvite øyne kommer ut fra det gråstengte uthuset. De blinde søstrene. Den ene av dem stopper opp, dersom hun værer noe. Så går de videre, opp på låven. Så sneiker jeg meg opp på låvebrua og kikker forsiktig inn på låven. Der virket det mørkt og tomt. Så oppdager jeg en stor mann med sixpence som står med ryggen til på den andre siden av låvegulvet. Mens han kikker ut av vinduet, gjemmer jeg meg bak en skinnstol ved en gammel traktor. Det går noen minutter. Så krabber de to skjeggete mennene opp fra en gulvluke. Opp av luka kommer også en mann omtrent på min alder i en fillete jakkevest. Jeg har sett ham før for mange år siden. En innbitt einstøing som bor alene ute i skauen. Folk kaller ham Gjeteren. Den ene av mennene trommer rastløst på traktorpanseret. Han har noen stjerner tatovert på den ene handa si. Så hørte jeg stemmer gjennom gulvluka. En slags messing. Kivokatør diabolos, satanas. Før det igjen ble helt stille. Tida gikk. Jeg aner ikke hvor lenge. Så hørte jeg noen komme opp fra luka. Det er de blinde søstrene og en høy skalla mann, Isak. Sammen med Gjeteren passerer de meg og går ut av låven. Jeg hører at de setter hengelåsen på. Jeg venter en stund, og så går jeg bort og titter ned gjennom gulvluka. Men det er for mørkt til å se noe. Jeg blir grepet av en intens frykt, men finner et spett og bryter opp låvedørene. Jeg kommer meg trygt hjem, men nå vet jeg at noen har vært der inne. March 27, 2012. Det ble lite søvn i går natt. Jeg føler meg ikke trygg på natta lenger. Jeg har begynt å sove med lyset på. Skyggene har vokst seg lengre. Jeg føler at noen venter på meg der inne i skyggene. Hallo? Hallo? Ja, det er meg. Det er Rolf. Selveste rocken Rolf, jo! Jeg har prøvd å ringe deg et par ganger, skjønner du, men jeg har ikke fått noe svar. Jeg tenkte at du har vel sikkert nok å gjøre med å stelle disse firbeinte. Jeg har noen kuler, da, men det blir ikke så mye penger av det. Det er mest plunder og mas, men. Ja. Ja, jeg jobber halv stilling, da, som assistent på psykiatrisk avdeling. Nei, så hadde jeg ikke fått å gå rundt. Nei, det er vel ikke så lett å drive landbruk lenger. Nei, ikke særlig på disse små bruka. Men den der pleieassistentjobben din, Rolf, den bekymrer meg litt, altså. Ja, jeg er litt skeptisk.
For du vet det, Rolf, at plutselig en dag så slipper de deg ikke ut igjen, vet du. Du har jo en god syke, da. Og du... Du har vel gode gener, du. Det er sant en gammel dagbok her nå. Ja vel? Ja, det var dagboka til fatteren. Ja. Ja, der står det mye rart. Ja, faren din, han likte jo å skrive, han. Ja, men det er helt fullstendig koko. Jeg har litt tid, eller? Jeg skal bare få meg bikkja her. Jeg står oppe i bilen. Og så kan jeg slå på igjen. Hva så lenge? Ja, men du, Rolf. Mange trodde du hadde gått en sikring hos far din. Etter at den ble sett løpende gjennom Lierskauen sentrum og skrike. Ja, du vet. Hvem at den hadde sett dette UFO-greien og alt dette? Det blir en del prap på bygda, kan du si. La det tomme neke. Løp litt rundt. Sørg for at han blir sett. Så kan han sove drusen i bånd av Asterljuve. Men jeg vet ikke helt, ja. Jeg har sjelden møtt en stødere kar enn faren din, egentlig. Jeg er litt glad i det sterke, kanskje, men det var jo fatteren også. Ja, de satt jo ofte opp om natta, drakk og filosoferte huset. Ja, fatteren kunne bli ganske mørk i fylla, ser du. Ja, jeg husker spesielt én ting han sa til meg når han var litt i ramp på en snør. Det har etsa seg fast i hjernebarken min. Det er ikke tusser og troll der ute i mørket jeg er redd, gutten min. Jeg bare eventyr det. Det er natta som skremmer meg. Og da snakker jeg om sjølve natta, Einar. Mørket er tålmodig. Sola er bare ei ildflu som danser i uendelighetens mørke gap. Mørket vinner alltid til slutt, gutten min. Sånne ting, sa fatteren. Det er faen meg ikke rart vi har blitt litt snåler, Rolf. Hæ? Snakk for deg sjøl, da. Kanskje jeg er på å komme opp en tur på lørdag? Skulle vi catche opp litt? Tatt en dram eller to? Ja, det hadde jo vært trivelig, det. Ja, jeg har egentlig hele kvelden nede, jeg. Lørdagskveld og greier. Ja, kjæringa skal på noen sånne kjæringgreier, så det passer bra. Ja, jeg var en tur på felleskjøpet på formiddagen på lørdagen. Men sånn fra femtida, så... Da er du helt ferdig med dette påbygget ditt nå, eller? Ja. Jeg er litt spent på hvordan det har blitt, vet du. Ja, jeg kunne jo lage noe middag. Nei. Ikke tenk på noe servering eller noe sånt. Jo. En øl eller ti, det hadde vært helt topp. Jeg lar bilen stå og så gå beint over, jeg, vet du. Da sier du sånn. Da ses vi. Her snakker vi urbanisering på høyt nivå. Du har beholdt litt av gamle stilen ute på kjøkken og gamlestua her ute. Men her har du klint det med minimalistisk peis og kunst på veggene og greier. Fy faen, det er bra! Jeg har mer sånn strategisk grep da, for å prøve kanskje å få litt mer drag på de lokale budeiene. De har stått fjøset litt. Strategisk, ja. Altså, jeg synes rent personlig at dette har blitt jævla bra, Rolf. Her har du gjort en god jobb. Men jeg skal være helt ærlig med deg. Altså, hvis en av de der lokale buddegene, som du sier, skulle slumpe det og våkne opp her, det er i huset som kommer til å tro at du er bortført av UFO, altså. Ja, ikke noe... Nei, faen. Nei, vi lever på 2000-tallet. Det er ikke 1950. Nei. Det er ikke så stor forskjell på... Nei, det er liksom... Er det McDonalds i Drammen og sånn? Er det ikke? Ja. Og det er 7-Eleven her og... Rolf, det er godt mulig at du har et lite poeng der. Altså, jeg skal gi deg et lite tips. Altså, hvis du tenkte å bli
akseptert av lokalbefolkningen oppi her, og ikke bli støtet ut med en gang, så må du få opp deg noe annet enn den der kapsen der. Butthole surfers, vet du. Skal du ha kaps her oppe, så må du være Sjondir, Felleskjøpet eller Massey Ferguson, ikke sant? Kan ikke komme rundt der i surre der, er dette her for meg? Det er jo bare det jævla fett barn. Hater du musikker oppe, eller? Er det liksom er de der, eller tre små kinesere? Da er det innenfor, eller? Ta det sammen, da. Vi går og sett på litt. Ta det sammen, da. På plasset bildet. Det var fint, da. Var du nummer én? På plasset bildet. Der er du nummer én. Det var fint, fint. Jeg skal bare gå og sette på den filmen først, da. Hvordan går det med naboene for tiden? Par tjenene nede døgnet rundt, eller? Ja, der er det mørkt, ass. Fyren er jo foreldreløs og barnløs og vennerløs og sitter jo mutters alene. Jeg holder ikke bare med gode naboer da, liksom. Stopp, stopp! Jeg trodde jeg hadde finnet en sånn koselig utglissbok eller noe sånt, da. Men ja, det var jo bilder her helt tilbake fra til 70-tallet, kanskje. Masse fete, kule ting. Så mot slutten her, så er det jo, kommer jo de syke greiene. Og alle trodde jeg hadde klikket totalt forfatteren etter UFO-episoden. Ja, ja, han drakk jo en del, men jeg så han aldri noe drit. Han var liksom, ja. Han var litt sånn sur og grint og sånn. Ja, det han skriver i dagboka er jo, faen meg, det er jo ganske edruelig helt fram til slutten. Faen, hva var det sto han? Skyggene har vokst seg lengre. Jeg føler at noen venter på meg der inne i skyggene. Ja, på meg virker det jo mest sannsynlig at han der jævla creepy Isak har kjøpt eller kidnappet en hore og koset seg med. Men at det skulle klikke så totalt forfatteren. Ja, det skulle faen ikke forundre meg om Isak var en sånn sjuk pervo-jævel. Du vet Hellum. Han klinger gjerne sprengningsbasen. Ja, du har hørt om han. Ja. Han som nekter å drekke vann fordi han mener at vann er skadelig for helsa fordi at vannrøret ruster i vann, ikke sant? Altså, drekker han sprit for å mene at det renser opp. Ja, uansett. Han gjorde visst noe graving og noe sprengning der for noen år tilbake. Så kanskje vi skulle dratt en tur opp til Hellum en dag. Ja, han er vel en av de ytterst få som har vært oppe på gården til Isak, han. Kanskje vi kunne fått noe ut av ham. Skal vi leke detektiv? Sånn som i gamle dager? Jeg er med, ja. Fuck. Ja, det er jeg med på. Fy faen, knulling, det er noe rare greier, Rolf. Altså, først på kvelden, det er kanskje litt hvitvin og jazz og finkultur og greier. Men noen timer senere, da er det reine apestirkus opp på soverommet her. Fy faen, får du griser i, altså. Hadde ikke jeg vært så jævlig kåt, så skulle jeg kutta ut hele det forbanna surret. Altså, nei, men det her, Rolf. Har du gitt opp kvinnefolka helt, eller? Det er vel heller den som har gitt opp meg. Ja, du er vel egentlig litt lik far din. Ja, det er jo ikke så reproduksjonsorientert i den slekta di. Så det blir jo bare enebarn hvis de i hele tatt klarer å få mer i seg, da. Ja, da blir det sånne innkapsla halvtomsinger som deg, da, vet du. Sånne som surrer rundt alene hjemme med rullgardina nede.
Splendid isolation. Alenetid er kvalitetstid, vet du. Men jeg må jo innrømme at det ble litt vel stille etter at mutteren da var. Men så kom jo du og ringte på døra, da ble det... Ja. Var det spilt for mye, men faen fuck. Var det bra? Snakket vi noe om det som skjedde med mora di? På den tida? Nei, jeg tror ikke det. Du fikk meg i hvert fall til å le igjen, da. Men ja, noen ting lager litt... Litt for dype sår, ja, men vi takler det på hver måte. Fatteren fant sin måte, og jeg min. Og han var liksom, ja, bare jævla lange dager i skjeven og akkvitt på kvelden. For meg så var han Arvid bare snill. Skikkelig skøyer kunne han være. Men det var en viss tyngde her, altså. Han viste meg minnested her ute i hagen. En gang. Det husker jeg veldig godt, altså. Ja, det hendte jo han satt og... satt litt der ute på kvelden. Han gjorde vel det. Han skulle liksom hedre mutterne. Med skilt på den minnesteinen. Ja, mutteren var jo... Ja, du vet jo, mutteren var jo samisk. Men... Gammelen var ikke spesielt stiv i samisk, så han skrev jo akku i stedet for akka. Og nå står det Ayla Bakken, tapper bestemor. Men ja, faen, jeg gadd ikke å si noe da, men ja, det var så jævlig depp og sånn. Ja. Nei, jeg husker at hun sa til meg, når mutteren sa til meg liksom, en kveld rett før jeg tok livet av seg, at... Hva sa for noe? Nordlyset kalte på henne. Ja, at når, når hun ikke var her mer, da, så... Eller blant oss, eller hva faen skal jeg si, så... Skulle jeg danse med nordlyset over vidda. Danse for meg. Ja. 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 Ja, så ville jo fatteren at jeg skulle bli med nordover og se på hjemplassen hennes, men... Men jeg var jo bare egentlig jævla forbannet. Jeg skjønner at hun hadde, det tungt, altså, men faen. Betydde ikke noe at hun hadde meg eller fatteren. Faen, det var jo faen meg jeg som fant av. Hæ? Og jeg var faen meg bare 9 år. 9 år, Einar. Du kan fortsatt dra dit, Rolf. Hva mener du? Hva mener du? Kanskje det hadde vært bra for deg å se hjemplassen til mora di. Jeg kan bli med deg, jeg. Ja, for du klarer jo ikke dag der oppe og vidda alene, du vet du. Du får jo sammenbrudd hvis det er tomt for ostepopp og ikke noen tv-serier å glane på. Så du trenger en som har levd litt i pakt med naturen, sånn som meg. Nei, det var jo et jævla hardt liv, da. Flytta rundt med flokken, og... Nå var det med krig oppe på vidda, da. Folk ble drept, og... Kniv, og... Ja, faen, de skjøyt hverandre, og... Ja, da, ja, alt handlet bare om å overleve. Ja, så var det all jævla mobbingen, da. Den som bodde hus...
Så ned på samene, streit med hus og Volvo og telefax. De likte jo ikke urfolk spesielt. Kredit og debit. Tele og data. Fy faen, ass. Det er sikkert mange menn med slipp som var litt redde, da, vet du. Men ærlig talt. Altså, hvis du hadde vært en sånn undertrykt bykjæring på 70-tallet, Rolf, ville du da valgt å bli purt gul og blå av en ekte nattergubbe? Eller ville du ligge og småjoka med en tilknepet IT-konsulent fra Lillestrøm? Hæ? Wow. Jeg tror vi stanser der i tankeeksperimentet. Tankeeksperimentet der, ass. Fatteren smelte jo mutteren på tjuka når han avtjente verneplikt i militæret. Fy faen. Ja, så hun trodde vel at det skulle bli litt enklere liv da, å bli med fatteren sørover. Men det ble jo bare samme dritten om igjen da, her nede. Fy faen, ass. Skal ikke skille deg mye ut. Jeg tror faen ikke, jeg kan ikke huske at mutteren hadde besøkt én gang her. Så nei, ikke noe familie, ingen. Ikke en kjeft, det var ingen av de naboene. Ikke at det er så jævla mye naboer her. Det var ingen av de som går innom, for å si det sånn. Fy faen. Du vet, folk er folk, Rolf. Faen, ikke rart at den trekker, altså. Men det finnes jo bra folk også. Ikke minst kvinnfolk. Du, vi skal ikke ta en tur ned på skjenkestua. Jeg har ikke fått surre rundt. Jeg vet, det har vært ungkar sånn som deg. Her ute på bygda, vet du, her får du jo unger her før du rekker å ta sertifikat. Jeg innrømmer at jeg sliter litt med naboen, gitt. Jeg tipper de har dratt på skjenkestua. De pleier å stikke dit i helga. Hele den jævla psykopat-gjengen. Lobotomia, Solariumsen og Gabriel. Gabriel? Fy faen, Gabriel Gullkukk! Det eneste stedet han har muskler, det er i tunga. Fy faen, for en pompøs fittersleiker. Nei, da har han kommet meg hele helvetes gjengen. Så når han slår meg i bakken, så skal jeg krype etter dem. Og knekke hvert jævlig bein i kroppen på dem. Faen, jævler, altså. Men Obersen og Kristoffer skulle jo ta seg en tur, da. Du kjenner jo dem. Obersten, ja. Faen. Han tror jeg bærer på mørk hemmelighet, ass. Det er noe jævla rart, ass. Bli med. Du hadde ikke hatt vondt å ha vært en tur ute, du, eller? Ikke sant? Bli med, da. Nå, greit. Jeg blir med på én betingelse. Én betingelse. Hvis du slår meg mastermind. Ja, men faen, kan jeg hynne at jeg bare slått en tommer ut, altså en imellom sånn, eller to tommer ut, altså en imellom så kuttet han ut sånn. Ja, men du skjønner, i puttene hit her, så har vi ikke lysning. Du suger din i baden, da. Nå ble det øl, da. To beir, da. Det er mye blåfilm. Nei, det har vært så drittvær hele vinter, så jeg har gått over til gråfilm. Jeg ser bare værmeldingen og håper på at det blir spermalonger. Altså, sommervær med toppløs bad i. Det ser godt ut da. Jeg sa til deg, det er en jævla bra gjeng dette her, ikke sant? Det var godt å komme rundt hit, så er det Kristoffer noe greier. Han har pyntet seg i kveld, synes du det? Nå skal han inn for enhver pris, skjønner jeg.
faen er dette for noe? Dette for noe jugler, da? Hva er dette her? Det er et helt vanlig lommer. Lommer? Det er samme som lommevann. Jeg har sett hvordan dette her skal gå. Dette kan ødelegge folk totalt. Man begynner kanskje forsiktig med et lite lommer og sånt da. Men så begynner svulsen å vokse, vet du. Da baller det på seg. Det kommer og går. Ja, da, og så er det plutselig mokkabønner og snurrebart og kanskje litt bartevoks og greier. Og da ender det opp med buksesæler og blir sånn der godmodig bestefar-baby. Nei, da tar jeg sammen da, vet du, kjøkken. Sett deg for dette, du må sitte her. Ja, skål! Oi da! Ja, du da! Så blir det depresjon etter det, og så blir det tønt rundt i fokuset. Det var flint til veien der, Rolf! Hei, hei, hei! Hva er det som skjer her nå? Nå tror jeg vi skal ta oss og roe oss litt ned her. Vi er her for å feste, er vi ikke det? Vi driver med sånn tull, da. Nå går vi opp i barn. Tar vi et par runder til. På meg. Så lar vi dette ligge. Kom igjen. Flaks med denne tjukken. Dette har ingenting med flaks å gjøre, det, gutten min. Dette er kun brutal årsak og virkning. Og karmahjulet ditt, ja, det stoppet akkurat å spinne. Jævla bratt. Ja, du ble for strengt med vanlig kokekaffe da, eller? Ja, for du har vel blitt så urbanisert og skadet på sjelen at du bare tåler sånn der barista-kaffe. Hva faen de kaller dette skvipet? Ja, brygget på sånne eksklusive kaffebønner.
som har passert gjennom tarvsystemet på noen stakkars lurvete ekorn nede i Kathmandu? Eller hvor faen dette her er? Du vet det, Rolf. At du gror ikke hår på brøstet av å fly rundt på jålepub og drekke overpris av øl, vet du. Kvantitet fører kvalitet. Og så får du nok kvantum, ja, da kommer kvaliteten av seg selv. Kjør på grisebom, da. Fy faen. Det var skikkelig rådd av seg. Bare heise sørstadsflagget. Du, apropos sånne harritasser. Fy faen for noen jævla dosmikler disse folka som naboen din banker med. Husker du hva vi preiket om etter bråk i går? Ja. Ja, at han der stygge skjeggfaen hadde sånne stjernetatueringer på handa si. Ja, det er jo sånne som faren din kan ha nevnt i dagboka sine, ikke sant? Ja, vi tok jo hverandre i hånda på å gjennompleve bakken og brenne og detektivbyrå. Og en liten ekskursjon forbi Gjetterytta. Åtte går til Isak. Husker du det? Ja, selvfølgelig så husker jeg det. Men nå må vi vente en ukes tid før vi gjør noe mer sprell, altså. Ja, dessuten er det veldig jævla mye snø til uka. Det skal være splintrende skalt. Nei, men harføre grisebånd som snakker nå, skjønner jeg. Det er ikke noe samurai akkurat. Er du ikke? Du, nå skal jeg få meg litt ordentlig kaffe. Og så kan vi prates, ikke sant? Ha det. Det har blitt en patetisk dering, da, Rolf. Det her kreves jo litt mer... Kjeft, da! Litt mer omgang i topplokket, ikke sant? Så ikke jeg husker, så hadde jeg mye bedre karakter enn der på ungdomsskolen. Det var kun tre alternativ for meg, vet du. Enten lege, forfatter eller grisebonde. Jeg valgte det mest utfordrende. Du hadde nok mer drag på damene, det skal du ha. Vet du, damene blir redd for sånne typer som meg, vet du. Jeg ser liksom bare rett igjennom dem. Skjønner du at de blir litt redde, da? Eller er det kanskje mannfolk du har mest draget på nå, Rolf? Jeg har sett den lua di, da. Butthole surfers! Fy faen, du er syk! Faen, har du blitt mørkebrun med året, da, Einar? Vi sleiket på hånda bygdedyret. Kutt ut, da. Nå er det bare vinebrød og napoleonskake og rekekoktel. Billig porselen og skråsikre holdninger. Det sier han der fritenkeren inna til storbyen som kommer ut på bygda her. Altså, det er ikke så jævlig komplisert dette her, Rolf. Vi blir født, og så lever jeg litt av stund, og så dever vi. Livet er som en dårlig sydenreise, ikke sant? En liten tur til Costa Blanca. Nei, men det er komfortabelt nok, spør du meg. Einar Brenna. Lierskavens egen grisefilosof. Kutt ut, da. Men det er bra det er vår snart. Jeg begynner å bli drittlei denne snøen. Det er så jævlig å tråkke rundt i. Apropos snø, Rolf. Har du smakt den der cocktailen som heter Snowball? Har du det? Hva er det du snakker? Snowball, det drikker. Det er jævlig god, altså. Hva er det du snakker om? Kjæringen kjøpte med en sånn der flaske fra Danskebåten. Det er dritgodt. Fy faen, så godt. Jeg bøtta ned på en 8-10-ere. Hæ? Er det du egentlig venter på? At han gjeteren skal komme og flaksannes ut av pipa der, eller? Hæ? Halvt geit og halvt menneske kommer flaksannes ut og synger på salmen 29. Er det det du venter på? Men Bjørk er sikkert dritforbannet for at jeg ikke har kommet hjem til middagen. Altså, middag, at du mister middagen, det er en ting. Det driter jeg egentlig. Men det verste er at jeg mister middagsvilaen min. Hva er du 100 år gammel? Ja, men faen! Jeg får muskelspenninger hvis ikke jeg får middagsvilaen min. Hva faen? Einar Brenna, 70 år. Det er greit. Vi skal gå med nå. Da må du bli med opp til den loven til Isak en dag. Der, nå? Nei, i en annen dag. Der er jo hvertfall ikke kjeft. Det skal vi gjøre når tiden er inne. Skal jeg først ha et par uker fri til det blir litt varmere i været? Og så, kjære Rolf, så skal vi ta oss en tur opp til et øde sted.
hvor det stinker billig sprit og nitroglycerin. Han fikk kiks og Brenno? Ja. Det han der sylferske odelsgutten her. Han har tenkt å bygge en ny kjeller utenfor låven sin. Det er ikke så svære gården han har, vet du. Så da er det egentlig bare å utvide nordover. Du skal lage deg en privat bunkersbakke. Er det russere har blitt redd for? Ja, burde det være. Eller er det nabo? Her er platsamlingen blitt så diger, så jeg må ha mer plass til kunst og kultur. Ja, da tenkte jeg det var best å høre med en ekspert, da, så ikke han tulleboken her stelte seg mer trøbbel enn nødvendig. Forresten så gjorde vel du en lignende jobb oppe hos en Isak, du, for noen år siden. Jeg graver der den ber meg grave, gutter. Stiller ingen spørsmål. Bare graver. Og sprenger kabum! Dypere og dypere inn i fjell og stein. Sterk sprit og eksplosiv må bli suksess, det er løn. Men man skal passe seg for å grave for dypt, mine venner. Det finnes mye rart gjemt bort ned i dypet. Jeg kommer opp om en dag, jeg, Rolf. Så skal jeg gi deg en pris. En vennepris. Det er rått, men... Ja. Tror vi tar den derfra, ja? Ja. Snakka seg, Elum. Takk for hjelpen. Kommer hjem ut på natta, da. Drita full, sikkert. Ja, så satt den på noe musikk. Noe sånn ordentlig pigtrådmusikk. Ja, sikkert sånn der butthole-surfer-drit sånn som du hører på. Fy faen. Ja, sånn er det. Du skal la guttungen bo i eget hus 10 meter unna deg selv. Og så går det med renovering av lovene. Så du skiftet noen kledninger. Det går sin gang, det. Jeg skal få mart nå, bare det blir litt varmere i været. Men det blir noen strevesomme uker, da. Nå har Bjørg fått det for seg at nå skal hun ordne alt mulig i rallemikk, da. Jeg blir beinert, jeg, for gamle far. Skal vi se om denne middagsfylen, da? Ja, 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 ja. En ting er i hvert fall sikkert, det er at Brenno og Bakken detektivbyrå legges litt på is inntil videre. Bakken og Brenno, hva har jeg hørt der? Brenno og Bakken detektivbyrå legges litt på is. Og har vi fått gjennomført 2 grundige og nøye planlagte undersøkelser, så da...
Ja, nå blir det å gjennomgå alle funn, da. Det kommer til å ta litt tid, jeg. Ta litt tid, da, Einar. Tok vi tid med denne maten her, og så, ja. Ja, nå får den litt. Ja, nå får den litt. Nei, rosul. Tusen takk for ham. Takk, jo. Har du lagt noen kokte poteter til deg nå, til dette, da? Nei, skulle ha poteter, men sånn ble det ikke i dag. Nei. Kristoffer! Han har jo ikke fôret av svin en gang, vet du! Bjørg! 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 Har du sett guttungen? Må faen steike meg passe på døgnet rundt! Ikke et sekund kan få slappe av her, for da går alt rett til helvete! Ikke noe rart at denne kroppen er helt ruinert! Podagra, prostata, malaria, psoriasis! Irritabel tarm og leddgikt, migrene, hemorrider og spenningshuepinne. Fy faen! Du, nå orker jeg ikke mer av den klaginga di. Det er en uendelig flom av edder og galle dagen lang. Du får gjøre noe med disse problemene dine, vet du. Ikke bare gå rundt og suttre. Det er ikke bare å gjøre noe med det. Nå skal jeg få tid til å gjøre noe med noe som helst, da. Hæ? Men det er greit, det, Bjørn. Jeg skal gjøre noe med det, jeg. Fra nå skal jeg fokusere på egenomsorg. Egenomsorg, meditasjon og selvrealisering. Så får vi se da, hva som skjer med denne gården her da. Du vet, folk skjønner faen meg ikke hvor mye plunder og mas det er å være bonde. Det er alltid noe som må repareres. Det er jobbing døgnet rundt, men det skjønner jo ikke folk. Og de gnoler om dyr og matvarer og subsidier. Men de er for late og tjukke i huet sitt og setter seg inn i ting. Og ser på hvem som faktisk eter mest av den der kaka. Det er bare å importere, sier de. Ja. Men en dag, så kommer det til å smelle igjen, vet du. Enten det er overoppeting eller krig. Og da kan det være greit at ikke all dyrkamark er blitt til byggefelt. Folk vil alltid være folk, vet du. Det er samme syklusen om igjen. Man går hardt ut. Sulten på livets goder. Gjerne får vist at man er unik og spesiell. Er det to ting som kan skje? Enten så blir skuffet og deprimert og bitter, eller så får han kanskje litt vind i seila og blir sjølopptatt og breial og går på en skikkelig smell. Og så gjenoppstår man etter hvert i en mer skadeskutt og ydmyk variant med rufsete skjegg, anstrengt glimt i øyet og melankolsk blikk. Nei, nå har denne klovneplaneten snortet litt for mye karbondioksid, og hjerteinfarktet er rett rundt hjørnet. Er faen ikke normalt sånn vær er nå for tida? Før så kunne man stole på værmeldingen, da. Det går ikke lenger. Tror folk generelt var mer til å stole på før, ja. Nå må man være på vakt døgnet rundt. For hele kroppen min verker. Det er spenninger overalt. Huet føles som en murstein. Det er ikke bra, dette her. Faen, akkurat bilen til han grisbonden. Har dere sjekkestua? Hva var det så stor kar? Kjente en klistermerk på bakgrunnen hans. Farmer by day, ninja by night. Spørsmålet om den beste gulingen er sterkt nok i klypa til å knade den feite grisen alene. Skulle ikke ha hjelpet til litt, da?
Ikke for det, altså. Det er jo mye godt i folk også. Det er sånn generelt, altså. Man må jo ha trua på det gode i mennesket. Ikke sant? Tenkte vi kunne hjelpe til å knare litt. Vi virket litt anspent på sjekkestua sist. Svarte faen, og gjør dere her, da? Vi får se, da, vet du. Hvem som skal kna hvem. Kom igjen, da. Ja, kom igjen. Kom igjen. Knoll og Tott har vært ute på Skøyeren igjen. Eller skal jeg si Beavis og Butthead? Vi har snakket om et konsept som kalles frihet under ansvar. Det er ikke så lett å skjønne hva innebærer, eller? Eller? Nei? Nei? Tydeligvis ikke. Frihet under ansvar. Ansvar! Jeg lurer på om dere trenger litt god gammeldags opplæring i dette greiene her, altså. Fordi ikke når dere skjønner hva det konseptet innebærer. Jeg har tenkt litt på dette her, skjønner jeg. Så jeg har gjort litt sånn forarbeide for denne veiledningen som dere skal gjennom nå. Når man skal drive med veiledning, eller coaching, som man kaller det nå om dagen. Det har blitt veldig populært med sånn coaching. Da må du ha bra folk. Det så funker ikke. Og tydeligvis har jeg kommet litt til kort. På å prøve å få lært dere til hva konseptet frihet under ansvar består av. Så jeg har fått inn en kar. Som er god på det. Han er best. Den beste av de beste. Jeg vet ikke om dere har hørt om den. Magister Bamsemoms. Sier dere noe? Det høres kanskje litt sånn tullet ut. På utapen så ser det som en ordentlig koseklump. Men inni så er det bare dritt. Tony. Hvordan faen kunne vi vite at den bleikfeite grisemannen var ninja? Ninja? Du har faen ikke peiling. Dette, det var kung fu. Det var kung fu på høyt plan. Du faen ikke forundrer meg om han er det, og... Kanskje undercover? Jeg trodde det klistermerket på bilen bare var kødd, jeg! Det er da, for faen! Herregud! Dette var bare på impuls. Vi skulle bare ha litt moro. Du har helt rett, Frank. Det blir kjedelig når alt skal være så forutsigbart og planlagt hele tiden. Det må liksom være rom for litt mer spontanitet. Livet blir liksom litt mer fattig uten kontraster, da. Smerte og glede.
Yin og yang. Løs på en drops, kanskje. Liker du drops? Ikke tygg, bare suge. Jeg tror jeg elsker deg, Glenn Roger. Jeg tror faktisk jeg vil ha unge med deg. Vil du ha unge med meg? Hørte du ikke? Ja. Føler liksom at du er fruktbar, Glenn. Kan jeg få ri deg, Glenn Roger? Hæ? Hørte ikke? Ja. Hvorfor blir du ikke hard? Alle sier du er en hard mann. Jeg takler ikke å bli skuffet på denne måten. Ja, vi får ta en nærmere kikk da. Knebeskytter han. Se her, ja. Du kan ikke gå rundt sånn. Du må jo få det hard, mann. Du må jo få det hard. Faen, altså. Det er ikke bare å få skutt seg inn dette ruskeværet, eller da? Du, kan ikke jeg få låne børsa di bare sånn for å teste? Faen, du vet denne her. Den ligger i hvert fall 8 år i garasjen og rustet, ikke sant? Ja, skyld på børsa. Hæ? Du har jo faen ikke tatt i en børse siden du ble slått av Bjøre Haaland på landskytterstevnet i 92, jo. Jeg kutter ut, altså. Jeg tar den dritt. Du. Hæ? De der to karra som drev og kødda med deg bort på Thai-salongen her om dagen. Ja. Du har ikke rotet deg borti nå, eller? Ja, den har fiender, vet du, Brute. Det betyr bare at den har karakter. Karakter, du. Igjen, da. Altså, du må jo stå for noe, ikke sant? Du må jo stå for noe! Nei, nå må du gi det. Det gjelder bare å ha de rette fiendene, vet du. Fy faen, bruteren, du skulle sett meg! Bruce Lee, ikke sant? Chuck Norris! Nei, de gutta der, de kan kysse meg midt i rasshølet. Det er nemlig kommet en ny gris i grisebingen. Og han heter Einar Brenno. Da hanekillingen blød, Valdemar. Ikke skuff meg denne gang. Herregud, se der! Se der borte oppe i treet. Er ikke den Kristoffer? Å, shit! Har han hengt seg? Du, har du fortsatt nummeret til Finn? Finn er onkelen hans. Æsj. Jeg gidder ikke å ringe han syke pervoen der, ass. Hallo! Det var ikke, Finn. Hei, jeg våker. Er det noe gjort for deg nå, gutten min? Jeg vet ikke, faen. Hei, foreløs, da. Nei. Hva er det her, men jeg? Var det disse børsumjentene som ringte og varslet deg, eller? Ja. Det hadde jo kanskje vært mer naturlig at de hadde ringt av Bjørg eller meg, da, som tross alt er foreldre til Kristoffer. Men de hadde kanskje nummeret ditt fra før, da, eller? De var på vei hjem fra fest, da, vet du. De hadde drekket og surret og røret litt. Hæ? Ja, de hadde drekket, så de hadde surret og røret litt, da. Eller kanskje de trodde jeg var faren. Du, gutt, da. Du. Hvis du noen gang kommer i nærheten av å klare å reprodusere deg, måtte Herren forby det.
så kommer du, du kommer til å miste foreldreretten, du vet, innen det har gått en uke. Det rømmer misunnelig nå, Lebrutteren. Misunnelig? Ja. De noen ordentlige vildkatter, de der børsemetene, altså. Og rimelig veldreide. Altså, er de 20 år yngre enn det du er? Og selv om de jentene der er forholdsvis blåst i huet sitt, så unner jeg dem ikke å hamne i helmen med deg, altså. For du er en syk liten jævel. Når vi var oppe og trenet scout oppe på skaven her, den blinken du hadde rigget til da, en nissekjæring som var spikret på et trekors. Ja, hun lignet mistenkelig mye på ekskjæringen din, Hurut. For du er en syk faen! Du bryter. Vet du hva? Da hadde du byttet ut de der feite sessene med litt kaninfor i et par år, så kanskje hadde det blitt noe på deg også, vet du. Det ingen som har lyst til å hoppe i bygget med en sånn bælfeit okse. Du, en god okse, han rir seg feit, han. Ja. Dessuten er jeg gift, hvis du ikke har fått det med deg! Nå må dere to ro dere litt ned. Guttungen har akkurat sovnet. Det der hører du. Han sover, du, Bjørg. For nå brygger opp det uvær. Hei, Rolf. Einar her. Du, det virker som det drar seg litt til nå, Rolf. Jeg og Brutter fant en Kristoffer lenka fast til tre oppe i skaven her, på morgenkvisten. Ja, du må ha tatt den på vei hjem fra fest eller noe. Fy faen. Kristoffer klarer seg, han. Ja da, han er en seig jævel, den gutten der, vet du. Men du, grunnen til at jeg ringer, det er jo at vi fikk jo aldri tatt en nærmere kikk på den gården til Isak. Nei. Så hvis du klarer en kveld uten ostepopp på westernfilmer, så skal jeg komme opp om deg sånn i 60-a. Ja, så kan vi gå igjennom skaven da, forbi gjeterhytta. Ja, det blir jo samme løypa som en Arvid antageligvis gikk den kvelden han så denne dama bli dratt opp lovbrua, ikke sant? Faen, altså. Tenk om det er et slags sånn sexklubb inn i loven der, da. Som pervogreier, med masker, kjetting og diktopplesning. Det er sånn som han okkultisten selv dreier med, han engelskmann, Alistair MacLean. Alistair Crowley, mener du? Ja, hele den gjengen der. Altså, jeg er en liberal, jeg, Rolf. Altså, jeg behersker både forfra og bakfra. Men hvis du må bade i geiteblod og høre på pervers poesi for å få den opp, da tenker jeg det er på tide å gjøre klar beltesenga. Dette kan være ordentlig syke greier. Så denne gangen her er det jeg som tar regien. Ok? Klokka 6 da? Klokka 6 da, Einar. Flintskalla kaksaka! Får du fra besøk? Snakkes.
Åh, her kommer det. Var ostepoppåsen tom nå, eller? Det har jeg stått der 7-8 minutter og ventet. 10 minutter fra og til, det er lov, da. Jeg skulle ikke møtte, tysk. Det er tyske gen, da. Ja, tyske gen. Er det inn her, eller? Jeg drømte om deg i natt. Hæ? Jeg drømte at du ble drept. Kødder du? Du datt ned et svært, svart høl. For å si det sånn, så tror jeg at jeg datt ned i det der hølet der for mange år siden. Bare at jeg ikke dabba. Jeg måtte bare nevne det. Faen, er du preiker om egentlig? I drømmen så var det... Det var en gård. Og på den gården så var det et svært, svart høl. Som du datt ned i, og der levde du noe, fy faen, et eller annet jævlig, jeg vet ikke helt hva. Du bodde noe ned i hølet. Kan ikke du ta så klapp igjen litt i randet? Vi vet faen ikke om han der jetekødden driver og lysker rundt der enda. Nei, det var ikke meningen å gjøre deg nervøs, altså. Altså, jeg gir blanke faen i hekser og troll og annen drit som du dekter opp i fylla eller drømmene dine. Sånne der voodoo-greier og spiritus, men det er greit nok i skrekkfilm. Par jeg sammen, da. Hæ? Er du nervøs, eller? Nervøs? Faen, jeg er vel ikke nervøs? Nå må jeg pisse igjen! Har du prostata, eller? Klapp igjen, du, da. Du vet hvordan den undersøkelsen er. Slapp av du av din kødd. Du har kanskje lyst til å få en finger opp i toeren, eller? Ring Tony. Dere har en halvtime på dere. Dere ordner det hvis de blir for påtrengende. Skrem dem litt. Barn liker å bli skremt. Kloroform, syre og pepper. Psykedeliske trenighet. Kanskje en liten nostalgitripp i Astøljuve. La dem føle avgrunnskall. Jarl? Ja? Ja, og så... Ja, så kommer jeg så fort jeg kan. Vi må passe. Pause? Jeg er helt... Du kommer ikke i form, vet du, å sitte på revva på en barkrakk inn på lastren. Det er ganske ille at du ikke klarer å holde tritt med en grisebonde som er 40 kilo tyngre enn deg. Det er ganske patetisk. Patetisk! Skal vi ta bilen? Bilen? Ja. Rolf, det har jeg sagt til deg før. Det er ikke mulig å komme seg usett opp på den gården der med bil. Den eneste muligheten er å komme inn fra skausi her, ikke sant? Ellers er det bare å åpne jordet rundt på alle kanter. Få dette inn i huet da! Hvorfor har vi nettopp dratt midt på dagen nå som er sommer? Faen, kunne vi ikke dratt liksom morgenkvisten eller når det er litt mørkt da? Det er faen meg lyst hele døgnet. Rolf. Du, jeg skjønner det at du ikke har vært gift, altså. Ubjørg. Hun er snill og god, hun. Men hun kan faen meg være streng. Jævlig streng. Du, bare sammen. Kom igjen. Nå går vi. Bli ferdig med dette her.
fram en legevakt. Du, jeg har kommet over to kar inn i skaven her. De skriker og ler og griner om hverandre. Det virker ikke helt normalt. Var litt roligere her oppe i Lyskøven før du flyttet tilbake, Rolf. Det løgn. Det løgn, Løgn. Du trenger fotsomoterapi. Terapi, piss. Terra vår klode. Pi. 3,14, vet du. 3,14. Vet du hva du får hvis du deler 3,14 på 3,14? Du får 3,19. Faen meg helt sjukt. Det visste du ikke, det jævla samme ordet! Ding dong, dingel. Sa-da-da-la-la. Ding dong, dingel. Spiegel, du sitter her. Einar! Skass. Einar! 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 Einar!